Nede i havna i Lervik ligger to havseilere med norsk flagg i hekken. Jeg har vært der på Shetland mange ganger før. Jeg har drevet og seilt alene før over, men på sommeren i fint vær og under litt tryggere omstendigheter. Så jeg har hørt om festivalen, de snakker om det er så mye liv her, og det er mye folk, og det er verdt å få med seg. Så tenkte jeg at søren det skal jeg gjøre, men det er liksom det at det har vært i januar som har stoppet meg da, at det blir vanskelig å seile over i januar. Disse nåtidens vikingene har trosset det dårlige været og seilt solo over Nordsjøen i slutten av januar. For Sigurd ble seilasen en virkelig prøvelse da autopiloten hans brøt sammen. Ja, jeg måtte stå til ros siste halvdel da, men jeg hadde heldigvis fått en liten time på øynene før den tid da. Så da gikk da, så det ble cirka 15 timer med roret. Det var dårlig vær, det er vel det vi kan betegne som dårlig vær, med stiv kuling og ja, 4-6 meter bølger, tipper jeg. Og mye vann på dekk, og over hele båten egentlig, og på seg selv også. Så det ble en kald fornøyelse, men vi visste jo hva vi hadde i vente her, så da var det verdt det. Det er ingen tvil om at disse gutta er tøffe menn av i dag, selv om både båtene og utstyret selvsagt ligger skyhøyt over det som fortidens vikingene hadde. Men hva er dette opphell i år? De sier det at det var i 24 timer dette her, og folk har fri på dagen etterpå, så det høres hardt ut. Det kan bli hardt. Og etter hvert som vi lærer mer om den kommende vikingfestivalen, kan det absolutt se ut som den fantastiske paraden kan minne om en viktig vikinghøvdings begravelse. Vi oppdager at det er noe spesielt i emning, og beveger oss selvsagt til den lokale puben Lounge Bar, som vi forstår mange norske fiskere har besøkt gjennom tiden. Such as tonight there is a few locals in, but we have a lot of visitors here this week, and they'll be here till probably Thursday or Friday. We get new faces every year, but then we do get the same visitors that you remember from last year, and probably even the year before and the year before that too.